Nei, vi har jo hatt for det første veldig gode diskusjoner i dag, gode presentasjoner om deler av kommunen og virksomheten vår. Og det vi helt nødvendig å ha fremover, vi må gå gjennom egentlig del for del og se på hvilke tjenester vi yter i dag, hvordan det er organisert og hvordan vi kan gjøre det i fremtiden. Det som har vært vedtatt som bestilling videre, det å se på hvordan vi for eksempel organiserer renovasjon eller søppeltømmingen vår, da, som gjerne kalles, i fremtiden. Og det er jo et spørsmål om det skal være kommunalt videre eller FIAS skal gjøre det. Og så har vi jo hatt gode diskusjoner og presentasjoner knyttet til det med kommunal likviditet. Og i det store hele så har vi egentlig fortsatt med et veldig viktig arbeid fremover, nemlig å skape ja, forståelse og kanskje en del enighet i formannskapet etter hvert kommunestyre om det økonomiske tiltaket som er nødt til å bli gjort i året fremover. Men du reserverte det mot å privatisere vaktmester og rengjøring? Ja, det er åpenbart at i denne prosessen så må vi være villige til å se på mange muligheter og løsninger og snu stener, som mange kaller det. Men klart, jeg har jo en ideologi, og jeg mener jo det at en kommune er best kjent med å ha vaktmester og renholdstjeneste og slike ting i egen regi. Det mener jeg vi skal ha i fremtiden også. Når det er sagt, så skal vi selvfølgelig se mer på hvordan det er organisert og hvordan vi drifter disse tjenestene. Det er helt nødvendig. Men vi skal drive det selv etter mitt syn.